think the first time I went to Montpellier to play was maybe 2 years ago. Yeah. And you just kept on went coming. into our DMs. Actually, right now it looks exactly like this. We finally It got looks like the this. right equipment. Det begynte jo på fredagen på verkstedet på Carte Blanche, hvor vi hadde en spesial radiosending i samarbeid med MMH Radio, Vers Libre og Pinata Radio. Så der hadde vi jo invitert gjester som Malte Sandgaard, Mabish, Malika spilte selv, Pinata-guttene spilte selv, Disco Fua var innom på intervju og en mix. Så det var det aller første samarbeidet mellom en norsk og dansk og fransk webradio. Og så senere på kvelden så hadde vi en åpningsfest med DJs og bar og åpning av foto- og plakatutstilling samtidig. Vi fikk en gryte med chili fra Viken, shoutout, som var veldig god, litt sterk, men veldig god. It feels like in Bergen, there's much more cohesion between, people, and that like the global vibe is more kind of I don't know in English if it's correct, but like a family stuff, So I think like Bergen is really interesting, as it's not the biggest city in Norway, but still things are happening, and it's always a pleasure being here. I would say there is more clubs, more space for DJs, for music, and even this space we're in, it's like we would love to have this kind of like place in Montpellier and just like DJing, hang out, then dance workshop, and so Bergen is really nice. Like except the weather maybe, but still. Neste dag så var vi på han igjen for klokken 12. Da var det en danseworkshop med Mabish som vi presenterte i samarbeid med Carte Blanche. Nå hun sa at ofte ble hun kun booket til å gjøre DJ-sett og ikke så ofte være med på andre aktiviteter enn det. Så hun var superhappy med å være med på radioen, hun hadde danseworkshop og hun kunne være med og DJ på kveldingen på lørdagen. So yeah, it's very cool and it's very important to try to connect like people from France, from Copenhagen, from Paris, from here. And it's cool to make an exchange all together and play music all together because we just share the same passion for the music, for the dance. So yeah, I think it's very important to do this. So thank you, Simon. Ut på kveldingen så startet vi festen på Landmark. Der vi da hadde fest i begge etasjene med 2 konserter, 13 DJs og det var ganske gale hus. Saw you at the bar, wanted to approach you like you more beat like the Marc Jacob type when got me you, he was precise, only a true connoisseur could scope these thighs. I'm looking and I'm liking you a star, make your girl look like hype man. Ain't nothing wrong with some flavor flav, but I wanna chuck deep. Can't resist, can't fight the power. I want you every night, it's ours. So let the sun set, and let's get on with the Det er et fantastisk event. Bergen er en av de beste musikkbyene Den beste musikkbyen i Norge. Landmark er kanskje den kuleste scenen i Norge. Så vi har kost oss. Bergen er alltid fantastisk. Håborn pizza, bra musikk, bra folk. Jeg tenkte når vi i fjor hadde 3-årsjubileum og hadde stor fest på Landmark, hadde vært kult å gjøre noe på en måte enda mer spesielt til 4-årsbursdagene. Og så visste jeg at jeg hadde lyst til å gjøre 2 etasjer, men jeg hadde lyst til å ha enda flere dager så vi kunne presentere litt forskjellige ting. Danseworkshops og foto- og plakatutstilling og de tingene der. So let the sun set, and let's get on with the Neste dag på søndagen så var vi tilbake på verkstedet, så der begynte vi klokken 12 igjen, tror jeg det var, med 2 workshops. Den ene var en danseworkshop i house-dans med Inger Flotve. Og så hadde vi en åpen dansetrening presentert av Jungel Ung, som
som vi pleier å ha hver søndag på verkstedet også. Og det var vel hele helgen, tror jeg. Det er Simon Arnold, det her er Jorden 4 år, Jorden min festival. Mira, kom videre. Håper ingen ser det her. Ja. For det er litt for sent at vi skal gjøre intervju, men vi har kost oss. Absolutt. Ja. Ja.